Good morning, guys! Det er kjempemye snø ute i dag. Jeg skal kjøpe en sånn kaffekopp til pappa i dag. Det sa jeg litt høyt. Pappa må ikke gjøre det, sånn Statoil-kopp. Så jeg skal ned om Statoil etterpå. Men vi skal åpne opp kalenderne fra Rituals og den glossyboksen. Jeg trodde jeg tok alle med hit, men tydeligvis har jeg glemt igjen der borte. La oss åpne først denne kalenderen her, og vi har nummer, det er 17 i dag. Jeg vil tro det er den 17 i dag. Jeg må sjekke, jeg må dobbeltsjekke. Tenk at det er 17 i desember, det er ganske sykt. Den er jo tom! Åja, det var 12. Jeg dro ut 12. Dette er den. Ok, vi drar den hit. Jeg så sånn, det var en tube. Og der har vi rituals. Så oppi her så har jeg nå fått, det ser ut som noe fra Chorus. Chorus Night Brightening Sleeping Facial Brightening Plump. Det står noe sånn arab, nei, russisk. Jeg vet ikke helt hva det er, men noe er det i hvert fall. Nummer 17, hvis det er sikkert lys igjen da, det er litt kjedelig. Nei, det var det ikke. Et lite Skin Elastic Natural Boosting. Vet ikke helt hva det er for noe, men jeg synes den var liten. Jeg skal nå altså dra og kjøpe sånn lys, det er lørdag da. Jeg skal kjøpe sånn lys til pappa. Nei, lys? Jeg skal kjøpe sånn Statoil-kopp til pappa. Og imens jeg sitter i bilen, så skal jeg også filme en Q&A, fordi jeg fikk nesten ikke noen vlogging i går, så jeg vil filme en liten Q&A til å ha med i vloggmessen, hvor dere stiller meg masse spørsmål på Snapchat. Så svarer jeg på de. Og jeg er kjempetørst nå, så jeg skal bare stikke. Og så skal jeg filme inn Q&A igjen. Nå er jeg på Circle K, og nå skal vi handle pappa sin kopp, holdt jeg på å si. Vi må bare finne nøklene til bilen. Og bankkortet mitt, det ligger bak i bilen. Så jeg bare vipser mamma på koppen, tror jeg. Ok, jeg skal akkurat vipse mamma 399 kroner for den koppen jeg kjøpte nå, som han kan fylle på kaffe liksom ut gjennom hele 2023, så kan pappa dra innom her og bare fylle hele tiden. Og så skal jeg vipse mamma, jeg vipser pappa. Jeg vipser pappa 399. Bra at jeg ikke skrev en kommentar der, sånn der, ja, julegave til pappa. Jeg bare ba om det, så jeg bare, oi, vipset, ups, vipset feil, og så be jeg om 399 tilbake nå. Nå har jeg kjørt, jeg vet ikke hvor lenge jeg har kjørt nå. Men det er herlig altså å kunne kjøre. Og nå har jeg fått sånn telefonstativ, så nå kan jeg prate med dere i bilen. Og jeg har jo ikke sånn, jeg har bare sånn telefonstativ. Nå skal vi kjøre ut her da. Ok, nå må vi bare kjøre ut her, fordi jeg vet faktisk ikke hvordan vi kommer oss rundt. Nå kjørte jeg altså helt feil. Jeg visste ikke hvordan man kom seg ut der. Hvordan skal jeg gjort det? Jeg måtte kjøre hele veien rundt. Nå vet ikke jeg hvordan jeg kommer tilbake. Jo. Jeg vet om en måte. Jeg kan kjøre Grenlandsbrua. Oi, det er glatt på veien. Og nå begynte det å regne litt i sted. Dagens spørsmål. Hva er deres favoritt juletradisjon? For min favoritt juletradisjon er egentlig bare å se på julekalenderet generelt. Helt amazing. Åh, her var det mange biler! Jeg vet ikke. Dere, jeg har skikkelig panikk nå, for den bilen bak meg, den brukte fjernlyset sin og blinket en gang, og det betyr ofte at du har mistet noe, eller at bagasjerommet er oppe, eller et eller annet er feil. Og den blinket på meg, og så ble jeg sånn, hva har jeg gjort nå? Og så ser jeg ikke hva som er feil, jeg ser ikke feilen fortsatt, og jeg er redd for at når jeg går ut av bilen, så er det sånn, oi, shit. Eller at, jeg vet ikke, den følger etter meg nå, den har kjørt gjennom alle svingene, sånn som jeg har gjort. Føler at det der er sikkert noe sånn sivilpolitikk, eller noe, jeg vet ikke hva jeg har gjort. Men jeg mener det hvis den følger meg hjem. I'm going to cry. Neida, den blinker inn her. Den blinker inn her, ok. Men jeg har, hallo, nå må jeg dobbeltsjekke at alt sitter på den bilen her. Jeg føler, nå regner det, nå pøsregner det, men nå er det noe gærent med bilen min sikkert. Hvis neste mann blinker på meg ved fjernlyset, da tar jeg faktisk og kjører inn på siden her. For jeg får panikk. Nå sitter jeg og tenker på det. Det kan jo hende han har kommet bort i fjernlyset. Jeg har gjort det jeg også, liksom. Men veldig irriterende. Tenker jeg bare på det. Vi
jeg på butikken og har fortsatt på oss kroksene som vanlig. Jeg har ikke sett deg på en stund på vloggmessene. Hva fikk du kalenderen i dag? En nisse. Du vet at det er farlig å spise den av aluminium. Da kan du få kjempevondt i den. Jeg spiser jo ikke aluminium, da. Ja, men det ser nesten sånn ut. Du, Dennis, det gjør kjempevondt hvis jeg setter seg fast i tennene. Jeg mener du får sånn støt. Prøv å tygge på den veldig lenge. Så får du sånn opp i tannet din, så gjør det drittvondt. Du får sånn støt i hele tannet din. Ok, her kommer en liten review av hvor rotet rommet mitt er nå. Jeg skal rydde deg med dere. Se nå. Ok. Her kan du reise meg opp, for det er faktisk... Her er vi gulvet. Her er vi pulten. Altså, hvordan klarer jeg å være? Hvordan klarer jeg... Som en person å rote til rommet så mye. Jeg får det ikke til. Altså, kamera fokuserer ikke engang. Jeg klarer ikke å fokusere engang, fordi det er så rotet. Den vil ikke. Den vil ikke. Ballongen går nå. Selv hvor lite jeg bare har lyst til å beholde den her, men den må gå. Så jeg får gå opp til Dennis, for jeg vet han også vil prøve. Ja. Vil du være med? Ja. Hallo! Jeg vil! Jeg vil! Du blåser! What the fuck? Hva faen? Gi meg litt mer. Gi meg mer. Hallo, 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 hallo. Jeg heter... Du er elektrisk, du gir meg støt når jeg tenker på det. Du er fantastisk. Sukka blitt. Ta den siste da. Wow, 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 wow. Jeg heter Dennis, what the fuck. Ah. Det smakte litt vondt, synes jeg. Æsj. Levne den her alene, bare sånn for å si det. Se på den lange tråden inni der. Det virker som at produsenten bare har lagt og bare krøllet alt inni seg, så det renner. Det er en dritsvær flamme, og det kommer masse sånn røyk opp. Du kan sikkert ikke se hvor mye røyk det kommer opp engang, for det kommer kjempe mye røyk opp fra den. Jeg må klippe den av. Ok, nå skal jeg, etter jeg har shinet hele rommet her nå, som dere kan se, helt ryddig. Kommer det å være rotet gjennom to dager, sikkert. Men vi skal prøve å holde det så ryddig som mulig. Nå skal jeg ta frem PC-en. Skal begynne på en biologioppgave. Som jeg egentlig har tatt ganske god tid på, men som ikke jeg har tatt meg tid til å begynne på. Så da skal vi jobbe hele helga med biologioppgaven. For å prøve å være produktiv nå, selv om jeg burde vært det fra starten. Men sånn har ikke jeg vært. Så flink har ikke jeg vært, rett og slett. Så... Bare kjører i gang nå, egentlig. Ok, det jeg skal gjøre nå er at jeg har en liste her, og så skal jeg prøve å skrive ned alle julegavene jeg må få kjøpt, fordi i morgen så skal jeg faktisk kjøpe
prøve å få alle julegavene ferdig, så we need to write down a list on people we need to buy to. Altså, folk jeg skal kjøpe gaver til. So let's write that down. Så, lista er ferdiglagd, og det er videoen også. Videoen er ferdig. Wow, for en outro. Dagens shoutout går til Saga. Tusen takk for at du følger med på vloggmisten min. Det setter jeg utrolig stor pris på. Så håper jeg også dere likte dagens video. Ikke glem å slenge igjen en tommel opp og trykk på abonner-knappen. Og så ses vi allerede i morgen. Bye!